Hei, og velkommen til Tartnes TV. I dag har vi sofapraten hjemme hos Linn. Og Linn, det har jo vært en bra serieåpning. Hvordan synes du det har vært? Jeg synes det har gått etter all forventning, egentlig. 4 kamper på 7 dager, 11 spillere og full pott nesten, så det ser veldig bra ut. Søndag så det bortekamp, første for sesongen. Det Flint og Tønsberg vi skal til. Hva tenker du i forhold til den kampen? Nei, jeg tror faktisk det blir en tøff kamp. Nå har vi spilt, altså, som sagt, mange kamper. Siste kampen nå, det blir 5 kamper på 10 dager. Flint har et helt nytt lag. Vet veldig lite om det. Kan plutselig klaffe for Flint, og det skal bli tøft nede I Tønsberg, tror jeg. Er det sånn at dere merker det på kroppen nå, at det har vært mye kamper og liten dropp, eller? Ja, litt egentlig, men vi spiller jo offensivt forsvar da, så det krever litt mer enn 6-0. Mye dueller. Så jeg tror folk var litt tunge I beina på onsdag, men det skal bli bra nå. Men det tyder på at dere har godt trent. Byåsen tar igjen de siste minuttene der, og full kontroll og drar ifra I andre omgangen mot Stabæk nå sist. Og, ja. Jeg tror vi har lagt et veldig bra grunnlag I sommer. Vi har trent bra, og vi 11 som der veldig seriøse, så det funker. Ja. Da ønsker vi lykke til I den intime sofaen til Linn. Veldig tett. Så god kamp. Takk skal du ha.